Lurer du på hvordan skolehverdagen er på idrettsfag i Oslo? Dette er våre programfag. I aktivitetslære så driver vi med mange forskjellige idretter, og ikke bare de vi driver med selv. Dans, innebandy, basistrening på styrkerom, og da kan man lære av andre som også kan hjelpe deg med idretten du har eller driver med selv. Det beste med friluftslivturene er at vi kan være ute i naturen, koble av fra den vanlige skolehverdagen, komme oss ut i flott norsk natur og ha det sosialt med folk du er god venn med i klassen. I treningslære så lærer vi veldig mye forskjellig, men det meste er jo da knyttet til det teoretiske med idrett. Vi lærer om skader, anatomi og hvordan kroppens oppbygging er, og helse og kosthold som kommer godt med når det gjelder idrett. Vi har veldig mye forskjellig innenfor mental trening, som for eksempel ulike avslapningsmetoder som også kan videreutvikle oss. For det handler jo ikke bare om det fysiske, det har veldig mye med det mentale å gjøre. Så det lærer vi mye om i det kapitlet da. I idrett og samfunn så diskuterer vi mye. Det kan være om verdier i idretten, om doping, spiseforstyrrelser, økonomi innen idrett og så videre. De tingene man hører om i media, på TV eller leser om på nettsider er ofte temaer som vi tar opp felles i klasserommet. Personlig så synes jeg det mest interessante er de diskusjonene som vi klarer å skape i klasserommet. Man får et mye bredere perspektiv på idrett generelt, og vi lærer jo om idrettens historie og idrett kombinert med politikk. Og dette er noe som er veldig aktuelt for oss idrettselever, fordi at de fleste av oss driver aktivt med idrett selv. Toppidrett er at du velger en idrett du vil satse på, du vil forbedre deg på, bli bedre på, og du driver med til hverdagen. Og det er toppidretten, og så trener dere på to ganger i uka. Mest kamp og ting du selv vil bli bedre på. Så man fokuserer sånn sett bare på idretten man vil bli bedre på. Det jeg liker best med toppidrett er at jeg kan stå opp de dagene jeg har toppidrett. Jeg kan stå opp om morgenen, og jeg er veldig motivert fordi jeg skal drive med noe jeg elsker, noe jeg liker. Og så har det også påvirker det meg resten av dagen, siden da er jeg liksom, har jeg holdt meg i aktivitet. Da har jeg liksom fått ut alt på toppidretten. Alle blir kjent med hverandre fort, og ja, vi klikker. Det er veldig gøy. Man blir kjent også med andre mennesker, siden det er ikke bare klassen min som er toppidrett. Siden det er idrettsklasse, det er også andre som studiespes kan også velge å ha toppidrett som valgfag. Så da møter vi også nye mennesker fra andre klasser, så det er veldig bra. Idrettsfaget breddeidrett går ut på å være innom diverse sporter. I dag så spiller vi badminton. Mange har sikkert et kanskje litt sånn løst forhold til badminton. Men når man da går idrettslinja, så får man satt seg litt inn i regler og virkelig få prøvd seg. Valgperiode er da en del av breddeidretten. Det har vi to ganger i året. Der utdyper man seg i en idrett. Det er kult, for da kan man få et innblikk og kanskje satse på den idretten videre hvis man virkelig faller inn for det. Det settes mye fokus på blant annet det med skadeforebyggende trening og basistrening. Fag som dette gjør at jeg holder meg mer fokusert på skolen. Man får ut energi og holder deg mer skjerpet på skolen. Treningsledelse er et fag hvor vi får en unik mulighet til å bli instruktører for en kort periode. Vi leder både egen klasse, 4. klasse og 7. klasse fra barneskolen. Vi kan få mange forskjellige idretter i oppgave fra læreren vår. I dag så fikk jeg lek og basistrening, kombinasjon av dem. Vi har alt fra arrangementer og event som vi da selv skal planlegge, som er en del av faget. Og i tillegg så
har vi mye fokus på ferdighetsutvikling i flere ulike idretter, samt det blir mye basistrening da, i tillegg i faget. Det er ikke best med det faget her, er at vi får muligheten til å samarbeide tett med elever. Det gjør at vi lettere kan samarbeide i andre fag, for vi får et tettere bånd. Når vi da skal instruere hverandre, så kan vi da stole mer på hverandre, fordi vi får muligheten til å lære noe av hverandre. Dette var en liten smakebit på hva vi kan tilby dere på idrettsfag i Oslo skolen. Som dere ser så har vi en veldig spennende kombinasjon med idrett og skole, hvor mange av karakterene er basert på praktiske fag. Når du går på idrettsfag så får du generell studiekompetanse, som betyr at du kan velge en rekke ulike utdannelser etter videregående skole. Hvis du vil ha en aktiv og sosial skolehverdag, så burde du søke idrettsfag. Velkommen til oss.